Hva tror dere om morgendagens kamp? Det blir en morsom kamp, som deilig der vi møter sikkert turneringens beste lag. Mm. Og vi er nødt til å jobbe hardt for å vinne, for å si det sånn. Synes du det har vært morsomt å være på treninger i forkant av kampen dere skal spille i morgen? Ja, det har vært veldig kjekt. Vi er et godt lag, og tror vi kommer til å gi Tyskland bank. Hva tenker dere om treningsforholdene vi har her? Er det bra rundt, opplegget rundt er bra, hotellet er bra? Synes dere det? Ja, det er greie baner, i hvert fall den vi trener på nå, og bra oppfølging av disse som jobber der. Det er bra. Hva mener dere er styrkene til det norske laget vi har med oss nedover? Stolthet, råskap og samhold.